jeg fortæller dig en hemmelighed. Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Fiender forut. Thank you.
Im Garten stand ein Baum voller praller Äpfel. Ich konnte nicht widerstehen, also ging ich hinein. Es war so lange her, dass ich Obst gegessen hatte, dass ich an nichts anderes denken konnte, als an die Kuchen und Torten in der Heimat. Thank you.
bis kein riesiges Loch mehr in der Mauer ist, du Idiot! Bra. Thank you.
Må være her I nærheten. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt å stoppe det. Hva har skjedd? Skadet I deg? Nei, Weber våger ikke. Jeg for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Jeg må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Skynd deg! Det kommer noen! Det kommer flere! Vi må dra! Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer det. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner godt, ikke? Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
Lastebilene. Og kommandoen! Solveig!
kommando. Det är dotter mig. Meine Tochter. Lastbilarna. Inte en droppe. Förstår du?